Hør godt etter, for jeg har noe viktig å fortelle. Skjult for alle andre enn de svært kloke og modige, helt fra tidens morgen, finnes dette. Et hemmelig samfunn av Ninjagos største helter, det urgamle brorskapet Wu-Crew. En ninja er sterk alene, men et ninja-crew er ustoppelig. Derfor vil vi at du blir med oss. Du får trent både kropp og sinn. Og selv om utfordringene vil være store, vil belønningen være større. Og sammen skal vi finne ditt sanne potensiale. Du trenger Wu-Crew. Og Wu-Crew trenger deg. Bli med oss i dag.